skal vise dere Power Rangers Suicide and Two Crip Style. 22 tommer felger og 11 muttere holder beistet oppe fra bakken. Åtte sittegrupper, du kan gjøre alt fra å drikke pils til å drikke mer pils. Kanskje litt mer pils. Kanskje åtte pils, hvis det er gira på åtte pils. Blina, Askel Farvander, selvfølgelig. Spotter, 1000 kroner per. Marmorstein. Selvfølgelig LED fra Kanada. Kanada, går det an LED fra Kanada? Mahoney, selvfølgelig på toppen. Så har vi selvfølgelig en Seidel. For det er lattice. Da tar jeg den med inn i loungen. Det er her vi chiller, vi og ja, hele ja. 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 Det her er chill med homiesene mine. Lai, hvor lang er loungen? Det er 40 meter. Og den er laget av slangeskinn. Her har vi også en røykemaskin. Og så tar vi kutteren her, og selvfølgelig har vi røykemaskinen med lydsensor. Åpne og lukke funksjon. Selvstarter, Honda, 30 liters tank. Da skal jeg vise dere anlegget dere finner på Tomorrowland til sommeren. I go hard in the motherfucking paint, nigga. Leave you stankin', nigga. What the fuck you thinkin', nigga? I won't die for this shit or what the fuck I say. Front yard, broad day with the S. See Gucci, that's my motherfucking.